Når man lager hjemmelaget hollandaise, starter man med en krydderessens. Den kan du kjøpe ferdig i butikken, eller du kan lage den av laurbærblad, hel hvit pepper, sjalottløk. Dette har vi i en varm panne. Tilsett litt hvitvinseddik. Hvitvin. Og vann. Nå skal dette kokes ordentlig opp og reduseres ned til ca. halvparten av væskemengden, så vi får konsentrert smaken. Pisk litt eggeplommer. Med litt av den avsilte essensen som vi laget i sted. Og ved svak varme, det er veldig viktig at det ikke blir for varmt, for da vil eggeplommene koagulere. Nå skal vi tilsette litt og litt med klaret smør. For å klare smør, smelter du smør i en kjele, heller av den klare delen og lar bunnfallet i kjelen ligge igjen. Vær forsiktig når du tilsetter, kun litt og litt av gangen, hvis ikke kan sausen sprekke. Hvis du ser at det begynner å bli veldig fett rundt kanten, så kan det tyde på at sausen er i ferd med å sprekke. Da kan du justere med litt essens eller litt grann vann. Nå skal vi smaksette med litt sitron. Litt salt. Litt pepper. Og eventuelt litt mer av essensen. Tilsett litt worcestersaus. Og litt frisk hakket estragon. Du kan også bruke syltet. Dette er ekte bearnaise. Skulle du være så uheldig at sausen sprekker, begynn med nye eggeplommer og spe med den sprekte sausen. Og et lite tips til slutt. Har du sky fra kjøttet du skal bruke, smaksett gjerne sausen med dette. Vel bekomme. Flere tips og oppskrifter finner du på meny.no. Råvarene får du hos Meny, og vi hjelper deg også med gode råd.